Thank you.
Thank you.
Slutt på restriksjoner med å gå og hilse på de gamle på gamlehjem, fra en eller annen nytt dato. Ja, på 1. juni. Ja. Ja, nei, vi fikk spørsmål, eller vi fikk sånn mail fra sykehjemmet og innbyggelser. Ja. De sa at de skulle komme tilbake med at de skal lage et opplegg. Ja, ja, ja. Så de sa at de kommer snart tilbake med liksom sånn, så det var liksom ikke helt fritt av det nå, men for, det er et fett. Gamlingen må du passe litt på. Jo, det vi skal passe litt på, men det, nå er det nesten ikke smitte i landet i det hele tatt. Og det lille vi har, det har vi nesten full kontroll på. Ja, det er så morsomt at jeg kommer, nå jobber jeg på Kolbotten for i dag. Når vi bor der sånn, vi tar sånn mer av meg sånn. Der er jo alle i skolen, da, tenker jeg. Hvor er det der? Alle. Nå kommer det noen så spritt ut. Ja, virkelig. Ja. Ja, det er flinke snitt på det, ja. Ja. At folk er flinke til å ikke ha noen mikro. Ja, det er det viktigste. Vaske hendene sine, ikke spytte på hverandre, nyse på hverandre, ja. Sånne ting. Det er jo dråpesmitte. Og det neste er... Ja, men jeg slukker. Jeg lukker døren, jeg går. Dorisen? Ja, men jeg har en mikro. Det er sånn det skal være. Jeg er også det. Ja. Skal jeg ta til hjemmekontoret? Ja. Nei, vi går av hjemmekontoret. Vi går av hjemmekontoret? Ja. Ja, det er sånn. Ja. Det betyr at jeg er hjemmekontoret allikevel. Ja. Oi. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Ja, altså da har jeg kjørt en ned. Altså kjørt til... Thank you.
Thank you.